I studio er det mye utstyr som skal på plass. Teknikken må være i orden, og det må sveisen også. Hei, hei, og velkommen til Hjem på TV og en ny sending. Det som foregår her er at her sitter vi hver gang vi skal introdusere en ny sending vi har laget. Og så skal vi presentere de forskjellige reportasjene ved å lese gjennom manuset noen ganger, og når vi lærer det utenat, så filmer vi det, og så legger vi det inn mellom de forskjellige programmene vi viser i løpet av en sending. Empo TV er en arbeidsplass med over 30 ansatte, og ikke alle er utviklingshemmede. De finner du som oftest bak kamera, eller i nyhetsgruppa. Det er en stor glede for meg å få være med og lage nyheter og være med på Empo TVs sending. Eller i redaksjonen. Oi, det som er et animasjonsrom, og som dere kanskje kan se nå, så har vi en del flotte figurer og bokstaver og sånt som er laget her inne. Hva er prinsippet bak det å lage en slik animasjon? Det er vel egentlig små bevegelser, og at du tar bilder da, for hver lille bevegelse. Hei og velkommen til årets siste sending fra oss igjen på TV. Siden vi nå har lagt år 2012 bak oss, tenkte vi det kunne være hyggelig med noen tilbakeblikk, både fra året som har gått og fra tidligere år. Her er et gjensyn med saker både fra inn- og utland. Hei og velkommen til Flåklypa TV. Jaså, dere sitter og glor. Tusen takk, Katrine. Veldig koselig å være her. Ja, koselig å se deg, Harald Rønneberg. Så bra. Jeg har en spørsmål til deg, da. Ja, kjør på. Ja. Og spør om hva du vil. Hei. Hei. Hjertelig velkommen, prinsesse Märtha Louise. Tusen takk. Så god sitt i stort. Tusen takk. Du, hva er dette her for noe? Du skjønner at vi må sjekke om vi gjør en ekte prinsesse. Det var et eller annet sånn hardt. Ja, det stemmer. Det er ikke ektesten. Jo. Er det det? Ja. Paret som vinner Skal vi danse 2011 er... Atle og... Hadde du ventet dette her? Nei, jeg hadde et lite håp, men at det skulle bli sånn, det hadde jeg ikke trodd. Ja, vi befinner oss nå på en stor konferanse på et svært hotell i Aten. Siden du har et handicap, har du noen gang opplevd at du er blitt diskriminert selv? Anytime that people are discriminated against, or whatever that is. Altid når et menneske blir diskriminert, tolker jeg det som andres uforstand. Vi må heve oss over det og heller feire at vi er kommet til den erkjennelse å ha mindre betyr å ha mer. Us having less really means we have more. Nå har jeg lyst til å gi dere en veldig utfordring. Jeg har lyst til at dere skal si noe veldig pent om hverandre. Da vil jeg begynne med å si noe pent om deg, Katrine, for det at du ga oss det spørsmålet her. Ja. For det gjør denne debatten helt annerledes enn alle andre debatter. Baking er veldig gøy, og blant det aller mest populære her. Her har vi tatt turen til der du ser. Ski-VM i Holmenkollen 2011. Hvem Odd Vavrå er? Hæ? Nei, det er vel han som brøt staven da? Nei, han som vann 15 kilometer her i 82. Ja, ja, like god som deg. Som meg? Ja. Nei. Odd Vavrå. Formell har sagt at hvis han vinner det store korslaget, skal han gi alle de pengene han får til Sound of Happiness i Kristiansand. Vinneren av det store korslaget 2011 er Team Tom! Ja!
Hva føler du nå? Du, jeg føler det så deilig! Hva tror du Stand Up Happiness tenker nå? Åh, jeg håper de koser seg! Tror de blir kjempeglad! Det er ikke hver dag jeg møter sånne lekkere... Jeg er her for å se på dette utrolig morsomme og viktige prosjektet, som også da Arbeidsdepartementet er en av de viktigste støttespillere til. Og det jeg har sett er veldig spennende, arbeidsglede og godt TV. Nei, nå var det fint her, baktusbrot, å se på sola. Nei, jeg vet ikke. En ting må jeg si. Du er veldig flink. Takk for det. Jeg har sjelden sett en roligere programleder, og klarere, så det var veldig hyggelig å være her. Ja, og det var innmari moro å ha deg som gjest også. Ja, takk. Jeg har lært mye i dag. Det finnes mange fordeler med å jobbe i TV. En av fordelene er at vi ofte får lov til ting som man kanskje ikke får lov til ellers. Og det finnes mange forskjellige eksempler på det, og her skal du få se noen. Au, oppe! Ja, ja. Nå har jeg fått jobb i dyreparken, ikke sant? Sånn, som har mater og murer. Dette er min nye jobb, jeg slutter hjemme på TV. Og det ser ut som det er noen som kunne tenke seg jobben min. I hvert fall som kameramann. Hvordan går det med kameraet der borte, Ragnhild? Au! Jeg får publikum også lov til å kose med disse apene, sånn som vi gjør nå? Nei, sommeren som gjenger ut sammen med publikum, så får de ikke lov til å kose med dem. Ja. Sånn som dette her får vi ikke lov til å jobbe sommeren. Nei, ok. Ja, da er jo vi heldige da. Ja, det lønner seg å jobbe i TV. Da kan du få sjansen til å kose med ville dyr. For når det gjelder TV, så gjør dyrepaterne alltid bittesmå unntak. Nå skal vi nemlig sette hånda di i fyr. Ja. I flammer. Tør vi dette her da? Jo da, vi tør dette. Sånn. Vær så god. Ja. Der. Ut fra kroppen. 3, 2, 1. Wow! Nå skal vi se hvordan politiet trener opp hundene til å ta tyver og sånn. Og siden jeg er litt pingle, så vil jeg helst ikke bli bitt av en hund. Så jeg tok min kjære kameramann, og han fikk lov til å gjøre det for meg. Nå skal vi se hvordan det går. Ja, jeg må innrømme at jeg er litt nervøs. Au! Ah! Ja, den kjente jeg. Ligger ro. Ja. Slipp! Gikk det greit? Ja. Jo da, det gikk greit. Skal vi se om han har noe godt humør i dag, da? Skal vi se. Hvis du holder halen der. Wow. Sånn, vet du. Så bruker han tunga til å lukte med, da. Det går fint? Ja? Hva er det han gjør nå? Han bare titter litt rundt og justerer seg til situasjonen, rett og slett. Siden ingen av oss i TV-teamet hadde erfaring med ville dyr, og var litt skeptiske, så sendte vi inn arbeidslederen vår først. Etter en stund våget jeg meg inn også. Du har kontroll på hvor den andre er. Nei, vi mangler en da. Kanskje den smyger rundt her. Halla. Nå er vi i MP TV her på Varbas verksteder. Her er vi fordi at vi jobber som statister i en ny TV-serie med Atle Antonsen i hovedrollen. Så roper jeg musikk bak her, og da snur alle seg, og da begynner du med dans, dans. Ja, dans, dans. Ja, og så svarer dere dans, dans, og så løper du bort til ham og tar ham med bare bort den veien her, så sier jeg stopp når vi er ferdige. Sist da, før jeg kreperer av spenning, Benjamin. Kongen på havet lar seg dessverre ikke intervjues. Men det er jo ikke det, for han er jo bare fantasi. Han finnes jo ikke på ordentlig i hele tatt. Mats, jeg er ikke så sikker på det. Se bak deg. Shit! Gi meg et sverd fort! Lange mann! Hvorfor
Hvorfor roter jeg meg alltid bort i bråk? Der gikk Mats på en skikkelig smell. Men det er det flere av oss som har gjort. I studio skjer det nemlig ofte ting som dere seere ikke får se. Men nå skal vi gjøre et unntak. Følg med. Beklager om å si dette, men skal dere ha mer nytt stoff fra oss nå, så må dere dessverre vente en uke. Og da vil dere få se dette. Det vil dere ikke få se neste uke. Det var alt vi hadde neste gang. Det var alt vi hadde neste. Ja, ja, den var jo enkel, for den fikk jeg slått det sammen. Ha da. Hei! Da skal vi forflytte oss inn i... Jeg synes ikke det er trøtte sendinger, altså, men... Ok, da tar jeg en gang til, da. Da må jeg bare passe på at jeg glaner på det kameraet der hele tiden. Det var det vi hadde for denne gang. Og håret er bra, alt om mulig. Gjør så god innsats at du kanskje blir invitert på julebord i år igjen. Det er fare for at det blir julemat i år også. Mm, mm, mm. Ok, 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 ok. Da skal jeg stenge alt ute. Men det lyser jo ikke rødt. Ja. Åja, jeg glemte å snu skroget. Ja, ok, sånn. Ja, ja vel. Mm. Ok, jeg skal snakke med Åsen om å bestille kompass til neste sending, så skal vi... Ok, ok, jeg skal skjerpe meg. Ah, jeg beklager. Jeg bare synes det er gøy å sitte og folk le når de redigerer etterpå. Okay. Det er fort gjort å glemme at kameraet tar opp alt. Nå til noen som ikke visste at det var kamera der i det hele tatt. En stakkars intetanende pølseseller. Jeg fikk i oppgave å parodiere Leif Juster i det jeg bestiller pølser med skjult kamera. Ja, nå er klokka nesten 10, folkens. Og nå har pølsebua akkurat åpnet, så kanskje jeg kan få meg en varm pølse. Jeg vil gjerne få en pølse med lomper rundt omkring den pølsen. Og så litt sennep nederst på den ene delen av pølsen. Og så skal jeg ha to pølser med lompe og sennep. Og så skal jeg ha to pølser uten lompe med bare sennep. Og så to pølser med bare sennep uten lompe. Og så en litt lite papir. Og så skal jeg få en pølse med brød uten sennep og to pølser med lompe uten rundt. Skal uten sennep, skal et rundt, skal en lompe uten pølse og sennep. Ja. Ja, vi begynner rolig. Ja. En pølse i hvert fall. Ja. Ja, nå begynner det å bli mye pølser her. Ja. Det var årets siste sending fra oss. Vi er tilbake neste uke, og da får du se mer av dette. Mamma, finne meg og Jens! Vi bruker musikken som et verktøy for å mestre ting. Vi i MPTV ønsker dere alle et riktig godt nytt år. Not for food.